Og nå faktisk snart vår tilmålte tid ute. Vi nærmer oss slutten her nå. Og det betyr også at vi har kommet fram til et punkt I programmet som jeg tror veldig mange gleder seg til. Det vi nå får på scenen en gruppe som de vet navnet på, ikke sant? Få høre. Og de har gjort seg sterkt gjeldende I siste med å stå, komme inn på de attraktive poplistene I USA. Og nå skal vi overlate scenen til deg. Vær så god, TNT! Det sånn du liker å ha publikum? Ja, vi et band som spiller for publikum, om publikum og sammen med publikum. Akkurat nå det på verdensmarkedet. Ja, vi har drivet og reist litt av staten og sånn, og fått solgt litt plater der I siste tiden. Det som alle litt spent på, det vel hvordan det går med den fine plasseringen de nå har på listene. Går det lenger nedover, tror du? Nei, vi får håpe at vi klarer å etablere oss I toppen. Kanskje høre litt om hva det som du tror vil komme til å skje nå I nærmeste fremtid med dere? Nei, vi skal først ut på en turné over hele Europa en måned. Deret skal vi på teste 18 I 2 måneder. Og deret får vi se hvordan det går. Nå har vi lyst til å få samlet også de andre gutta. Tony Harnell, Morten Dieseldal på trommer og bassisten.
Morten Skage hit bort. Fordi vi vil fryktelig gjerne komme en liten overraskelse her. Kjell Kristian, vær så god. Dette gullplaten. Ja. Til TNT. Og det altså gullplater, 50 000 solgte av LP'en Tell No Tales. Og det fire... Og det fire stykker I tallet, og det Morten Dieseldal. Som vi ikke håper går tom for diesel på mange år. Og så det Tony Harnell. Og så det Ronny. Og så det trønderen til slutt. Morten Skaget. Og nå, Morten, det ganske behagelig dette her, å få sånn hyllespill. Ja, det helt utrolig, og vi har et kjempefint publikum, og vi vil takke publikum som har støttet opp om oss. Hør dere det? De vil takke dere! Nå vil vi også takke dere, fordi at dere har vært sånn fantastisk flott publikum I kveld, men dere venter selvfølgelig på noe, og hva dere venter på? Kan du bli med deg, Morten? Det blir det. Han vil sammen med sine lagkamerater selvfølgelig avslutte med 10,000 lovers. Og de tar plass. Og Gunvor, vi vel så smått bortimot ferdige når vi ser bort fra glansnummeret til slutt. Ja, etter den her så får vi si tusen takk til publikum og tusen takk for oss her på Hellerudsletta. Og så det TNT. 10,000 lovers!